Har vi en deilig skatevinge fra Kristiansand, som vi har på meny nå, og som skal være i en del av boken. Det er veldig fin fisk, og det er ikke brukt nok. En veldig billig fisk egentlig, men det er en god tegn av en flink kokk som kan lage god mat med skate. Den har veldig høy protein, og den går dårlig veldig fort. Men den har veldig god smak, veldig kjøttaktig nesten, du kan se, hvis det er en ord på norsk. Kjøttaktig. Også litt, nesten som kamskjell, og litt mellom breiflab og kamskjell. Med god smak og god konsistens, men mye arbeid. Vi får veldig mye svin med skatevinger. Det er kanskje opp til 40% med svin. Det er derfor det er ganske billig fisk, men vi får mye kjøtt også. Og som jeg sagt, veldig god smak og en av mine favorittfisk. Vi kan ta bort skinn, for det er veldig seig. Det er veldig, veldig lite brukt skate. Det er litt synd. Det er ganske mye. Veldig lett å få tak i sesong, og når du er ute og fanger det. Du får to filet fra hver sin fisk, og du kan ta ut bein. Også, som vi har på oppskrift i bok, der tar vi ut bein i midten, og så vi steker det sous vide først, før vi blir ferdig i stekepannen. Får vi god farge på det først. Snu den. Så har vi litt smør. Skate, det er en fisk som du merker veldig fort når det er dårlig. De får en som ammonia-lukt veldig, veldig fort. Og hvis du lukter den, er det veldig viktig at du ikke kjøper det. Da har vi fine farger. Så tar vi inn litt romanesco. Det er en fisk som også kan tåle veldig mye syre. Så det passer veldig bra med kapers og litt sitron. Men det også passer veldig godt med saus som holder litt kjøtt, som en rødvinsaus. Det passer veldig bra med skate. Det er ferdig. Vi tar litt persille med litt sitron. Molten salt.